Stuen var ung, det styr han. Både mitt og det nytt, og det skal røy med. Tjenges med deg til pasta. Mir og alle tonne, da tenner tog i meg. På tenner en evente sa. Østeluft, ta finale. Vendim ta. Lembide internationale doja te botere första lufta finale vendim ta lembide internationale doja te botere. Albanian. Happy birthday. Happy birthday. Nice singing. Yeah. Great job.